Åt folk signe en strålende dag och valge som står för döra. Jag är kulturminister av fag. Kulturlivet är så mångfoldra idag med festivaler av olika slag. Slik har du nog verken sett eller hört Trond Giske för. Dette er nemlig prøvene på den blodferske politikeroperan Sangen om Norge. Grunnen til at vi fikk ideen til denne operan var fordi en skrev i Aftenposten her for et halvt års tid siden at opera er helt samfunnsuaktuelt og helt teit og dumt og ikke aktuelt i det hele tatt. Så da gikk det en liten filleren i meg, og så tenkte jeg at nei, dette må vi jo gjøre noe med og vise at det går absolutt an å bruke opera til noe dagsaktuelt. Sangen om Norge skal fredag åpne operafestivalen i Oslo foran Stortinget, med operaversjonene av Jens Stoltenberg. Jeg vet at alle sovner når de vet at jeg vil snakke, så derfor er det like greit jeg starter med å takke. Trond Giske. Software. Siv Jensen. Lars Bonheim. Og Erna Solberg. Opera Erna er nok litt mer feisty enn den ekte Erna, føler jeg. For den ekte Erna er jo veldig sånn mild og god. Ja, og litt sånn rolig. Men jeg synger mye høye toner og er veldig sinnet. Sånn, nei, nå må du... Ikke sant? Så jeg føler vel at hun kanskje er litt mer sinnet da, enn det Erna pleier å bli. Men det er klart i en sånn opera som dette, så karikerer vi jo veldig også. Så det er jo viktig å huske på, at det er, dette er satire. Det er Markus Paus og faren Ole Paus som har skrevet politikeroperaen. Sangen om Norge er en politisk satirisk opera. Den er ikke så alt for politisk, men den er politisk nok, og den er kanskje først og fremst et forsøk på å finne det analoge, altså mellom en paneldebatt og et operaensemble, som egentlig ikke er så fjerntliggende. Men hva med det kristne alternativet? De kristne vil savne det. Aldri i livet om de kristne vil savne det. Det de kommer til å savne er at jeg synger med Ole Ivars. Siv Jensen er kanskje noe av det aller vanskeligste. Dels fordi det er så vanskelig å forestille seg Siv Jensen syngende. Og så er det også noe med hvordan skal man klare å fange et slags partiprogram i musikk. Jeg har prøvd å løse det ved å gi Siv Jensen musikk som er veldig folkelig. Enkel og grei og tilgjengelig, og jeg tror at den er kanskje så tilgjengelig at man kan få en litt vond smak av det. Opera er jo basert på det her med intriger og sånn, og fra gammelt av så er det jo intriger innad ved hoff og sånn, men jeg tror ikke det er mange plasser man finner så mye konflikter og intriger som inne på Stortinget, sånn at det måtte jo være en skikkelig bombe å lage masse opera av, spør du meg. Ja, det kunne jo vært kjempemoro å få opera inn i den politiske debatten hver eneste gang det er stortingsvalg, i hvert fall. Så kan vi jo lære disse politikerne litt om følelser. Jeg synes de har vært på kurs alle sammen, så de har blitt så like nå. De liksom Siv sitter og snakker veldig så dypt og har vært på kurs og lært å ta ned stemmen, liksom. Så nå høres hun jo helt like ut som alle de andre. Det var mye morsommere da hun og Kristin Halvorsen var litt sånn skrikete. Så jeg savner den tiden hvor de var litt mer forskjellige da, og hylte og skrek og kranglet litt mer. Det var mye morsommere. Altså Gro og Kåre, ikke sant? Den tiden savner vi jo. Det er i hvert fall jeg.